Vi i steinbrudet til Larvik Hit, verdensberømt stein, og her... Og den jensene, og seiersted, stor skyting for de to i gudstora blir det, da. Ja, det blir gøy. Få se. Det ikke noe som jeg har gjort så veldig mye, så det blir gøy. Og du, Elise? Nei, jeg har ikke gjort det så veldig mye, så jeg har gjort det. Det var litt spennende bra. Hadde du kommet til å få litt igjen, så hadde du fått godt. Det hadde jeg. Det er ikke sant. Ja. Her kan du få utløp for aggresjon. Lykke til.